år siden skjedde det noe som egentlig ikke skal skje. Søsken og media støttet meg hele veien. Jeg får på en måte litt sånn trygghet på at noen er der, på en måte. Jeg er veldig glad av deg. Jeg er så stolt av deg. Ja. Jeg tenker på meg som ingen andre har noen gang gjort for meg. Søsken. Premiere på TV 2 onsdag 23. august.